Hjertelig velkommen til denne podcasten. Første episode av Norsk Film er. Det er en podcast hvor vi snakker om film. Og med meg har jeg Robert Heggblad. Hei, hei. Hei, hei. Og navnet mitt er Lars Christian Gamberg. Og sammen skal vi da prate om norsk film. Og jeg tror vi like gjerne bare kan hoppe rett over i hvilken film vi skal prate om. Og ja, jeg vet ikke om vil du si det, eller skal jeg si det, Robert? Jeg kan godt si det. Vi skal prate om den norske klassikerfilmen fra 1993, Hodet over vannet. Av Stemmer. Nils Gaup. Ja, den kom ut i 1993, og det er da skuespillerne, det er Lene, Elise Bergum og Morten Abel, og så er det vel noen andre også. Ja, Jon Skolmen for eksempel er jo med. Jon Skolmen dukker opp i en liten rolle på slutten. Ja. Og så er det da Svein Rogel Karlsen og Reidar Sørensen. Det er ikke så mange av de navnene som jeg kjenner til, bortsett fra Jon Skolmen, da. Det er jo kjent navn, sånn komiker, og har vært med i masse filmer. Og så er det jo Morten Abel, er jo en artist, og er jo mest kjent som låtskriver, og har vært med i band. Hva er det bandet heter da? Husker du det? September Wen heter det vel. Stemmer det, September Wen. Så har han jo vært med i noen andre filmer også, Alt for Egil, og så Johan Barnevandreren har han også vært med i. Og Lene Elise Bergum har jo også vært med i Hotel Cæsar. Så det er jo i hvert fall en liten knippe norske skuespillere med der. Av skuespillerne så er det vel egentlig Morten Abel som er mest kjent, men han er jo mest kjent for å ikke drive med skuespill, men med sang. Stemmer. Så det er jo litt antiklimaks allerede her. Ja, si. Ja. Og, altså man kan si, jeg har jo sjekket over lista, og de har jo vært med i en rekke filmer, sånn sett. Og Lene Elise er jo kjent, men hun har kanskje ikke gjort så mye de senere årene, da. Så som du sier, Morten Abel er kanskje den som er mest kjent, foruten Jon Skolmen, da. Han er jo superkjent, sånn sett, da. Hvertfall for noen. Det har nok noe med generasjonen å gjøre også, vil jeg tro. Fordi for meg så er jo Lene Bergum, hun er jo egentlig mest kjent fra Hotel Cæsar, mens ja. Jon Skolmen er jo sånn selskapsresen og så videre som ja. Husker godt. Ja, ja. Morten Abel har jo også, det er han som har skrevet sangen som vi hører i starten. Den er jo skrevet av han selv, og så er det jo fremført av han Preble Hom fra Dum Dum Boys, tror jeg han er med fra. Morten Abel er jo, som jeg nevnte, han er jo med i filmen og har skrevet sangen. Hvordan det har gått til, det har jeg ikke klart å finne ut. Om sangen er skrevet til filmen, eller om det er noe han har skrevet fra før, eller... Sangen heter jo Hodet over vannet, så jeg tipper jo at dette her er en sak som er skrevet i filmen, altså. Det tror jeg også, og det er jo... Jeg har ikke funnet den sangen på noe album heller, hverken av Morten Abel eller September Wen. Jeg har også lest meg til at dette var en lavbudsjettsfilm, og så har den vant den jo faktisk Amanda-prisen i 1994 som best film. Det var jo en film som ble lagt merke til. Absolutt, absolutt. Nå er det ikke så veldig mange andre norske superfilmer fra 1993, kanskje? Nei, har du litt oversikt over hva andre filmer som kom på den tiden? Det er litt dårlig med oversikt over andre filmer fra Norge, sånn egentlig. Men altså, hvis vi tenker sånn litt større på det hele, så er jo liksom... Den virkelig, virkelig store filmen fra 1993... Det er jo da Jurassic Park, Stemmer. Som var liksom den som kanskje pengene klirret best i kassen. Så er det jo også Jungelboken, som helt sikkert en del har hørt om, eller kanskje den viktigste. Tenker du på tegnefilmen da, eller? Ja, det tipper jeg da. Ja. Nei, men jeg husker jo den her. På kino fra Norge da, hvis vi snakker om i Norge. Ja. Mens... Robin Williams. Williams var vel med Through Doubtfire, muligens. Ja. Og så er det jo da den virkelig, virkelig store filmen, som var liksom den viktigste filmen fra 1993, som da selvfølgelig er Schindlers liste, da, laget av Steven Spielberg. Ja. Det er jo litt annen sjanger, da. Det er klart. Så, Det er gjerninger i den filmen også, for å si det. Ja. Har du sett denne filmen fra før, da?
Jeg hadde jo sett Hod over vannet for cirka 20 år siden. Ja. Men det er også det. Jeg har ikke sett... Det er ikke en film jeg har sett ofte, for den er litt før min tid, egentlig. Ja. Jeg har sett den en gang før, men jeg så den ikke den gangen den kom ut. Fra den gangen så husker jeg veldig godt sangen. Og den gikk jo på radioen. Den ble, det var jo landeplage nærmest. Så jeg husker jo kanskje mer sangen, og har vært kjent med sangen før jeg fant ut at det faktisk var en film. Det sånn var det jo for meg også, egentlig. Altså, sangen var jo kjempekjent. Ja, ja. Så det er på en måte det minnet jeg har fra filmen, da. Men hva er første inntrykket ditt? Mitt første inntrykk er jo egentlig at den handler jo om gærne personer, altså personer som viser seg å være ganske gale. Ja. Som jeg kanskje i utgangspunktet ikke husket så nøye at den egentlig var om, men som nå selvfølgelig da var ganske åpenbart. Og ellers så altså det virket som en film som hvor man prøvde å fortelle noe som var litt vanskelig da, i utgangspunktet. Mm. Og egentlig diskutere noe som var litt vanskelig. Og så sitter jeg igjen med et inntrykk av at det er det de har forsøkt å gjøre. At de holder på og prøver å snakke om en litt tung problemstilling, egentlig, som dette her egentlig er. I en litt sånn underholdende, thrilleraktig film. Ja, for det er jo på en måte alvorlige temaer sånn sett, at det er forhold som er sånn at den ene er veldig kontrollerende og at den andre er på en måte et offer nærmest, da. Så det er jo på en måte sånn sett en interessant film, da, synes jeg. Ja. At den tør å ta opp det temaet, da, på en, hva skal man si, komisk måte. Det er jo en sort komedie. Jeg velger å tenke at det er det. Da er vi tilbake igjen her, og vi skal prøve å snakke litt om podcasten, hvorfor vi gjør den, og hva vi egentlig skal snakke om. Prøve å definere litt av premisset. Og hva er det vi egentlig mener med norsk film, Robert? Nei, hva vi mener med norsk film er jo åpenbart de norske filmene, altså filmer som er laget i Norge av nordmenn på en måte, eller i Norge generelt. Ja, eller produsert kanskje. Altså... Ja, produsert i Norge gjerne. Men vi tenkte vi skulle liksom utvide dette begrepet litt, sånn at det ikke bare omtaler, liksom, altså du må ha vært i Norge og laget den, og du må være norsk. Så at vi kan tenke oss utenlandske filmer som er filmet i Norge, eller med norske regissører, da, som for eksempel Morten Tyldum, som har laget film i utlandet. Da. Ja, vi har jo flere eksempler der. Så vi har jo Roar Uthaug, Harald Svart har jo laget noen filmer også. Vi ønsker å gjøre litt stas på disse Hollywood-regissørene som vi har, eller som har gjort og egentlig gjør det litt relativt stort da, i det store utland, i tillegg til de som holder til i Norge. Da. Ikke det at det er noe galt i seg selv, men vi ønsker å gjøre begge deler egentlig. Ja. Både stort og smått på en måte, da. Så lenge det er på en måte interessant og kan relatere til noe norsk. Da. Ja, norsk film er jo liksom tingene. Norsk film har jo vært litt sånn nede i årevis, og dermed så har det vært, er det jo egentlig greit å på en måte løfte det litt fram. Det er det vi egentlig ønsker å gjøre. Altså når jeg vokste opp da, så følte jeg liksom ofte at man snakket norsk film litt ned, ikke sant? At norsk film har fått litt dårlig rykte, altså det er så kjedelig, det på en måte klinger ikke på samme måte som utenlandske filmer da, eller amerikanske filmer som på en måte har et stort marked. Altså senest denne uken her har jeg snakket med folk på jobben da, som synes norsk film er kjedelig. Så meningen med denne podcasten er liksom å trekke liksom fram norsk film, både om de er gode, dårlige, interessante, kjedelige, altså men det å på en måte bare trekke dem fram og få, gi dem litt oppmerksomhet, da, synes jeg på en måte er litt interessant. Ja, nå er jo dette her i den første episoden, Hod over vannet, som er litt sånn Hollywood-stilaktig film. Og den er jo på mange måter, den har jo også blitt solgt til Hollywood i etterkant. Så. Den ble jo remaket i 96. Ja. Det er jo ikke så mange år etter at den her, altså at originalen kom ut. Ja.
Så, og det jo flere eksempler på filmer som blitt remaket. Uten at jeg kommer på noen flere akkurat nå, men jo, Insomnia for eksempel, det jo en, den jo blitt laget på nytt i en amerikansk utgave. Det mye interessant å ta tak i. Så, så det på en måte litt av hvordan vi tenker og avgrenser utvalget av filmene. Altså først i utgangspunktet produsert i Norge, men at det kan være at vi utvider begrepet litt som Robert nevnte tidligere. Og den første filmen her er jo en film som produsert i Norge, langs den flotte kysten på en måte. Og den neste filmen som vi kommer til å ha, som dere får vite om senere i episoden, også en film som norsk på mange måter. Ja. Så bare heng med. Ja, jeg gleder meg. Jeg vet ikke hva det er. Men fortell litt om deg selv, Robert. Sånn generelt så er det jo det at jeg har en liten bit av universitetsutdannelse knyttet til film, og generelt har sett alt for mye film. Eller går det an, kanskje? Jeg vet ikke. Går det an å se for mye film? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje det går an å se for mye film, men jeg har i hvert fall sett en del film. Og ønsker jo å på en måte, liker jo å diskutere film, hva som bra. Jeg har litt, har noen meninger om hva som jeg mener skikkelig og hva som bra. Og så prøver jeg å instruere mine elever da, som lærer i hvordan å lage film på best mulig måte. Ja, for du underviser i, det medievitenskap, det? Jeg i et fag som heter medie- og informasjonskunnskap. Så det handler jo mye, mye mer enn bare det å lage film, men film en del av det. Men husker du om, om du har noen minner eller en opplevelse av en norsk film som du har satt på TV eller på kino, altså sånn spesiell opplevelse, altså god eller dårlig? Ja, det jo noen filmer som på en måte jeg har sett mange, mange, mange ganger. Og det når jeg var liten så jeg jo Olsenbanden-filmene gang på gang, de riktig gamle. Men også den gamle filmen med Leif Juster, hvor Fjols til fjells, ble jo sett mye i barndommen. Så dette jo filmer som jeg på en måte har vokst opp med. Ja, jeg har jo litt av samme opplevelsen som deg i forhold til Olsenbanden. Og jeg også synes jo filmmedia interessant å se, og mye film. Jeg går på filmfestivaler og ja. Når man har muligheten til det da. Jeg husker jo ikke hvilken norsk film jeg så først, det er jo på en måte for lang tid tilbake, men jeg husker jo veldig godt det at man gikk på videobutikken og leide film, og det var stort, og det var jo ofte Olsenbanden som ble valgt. Det var jo populært. Og så husker jeg veldig godt en film som heter Håkon Håkonsen. Oh, ja. Er den av Nils Gaup den nå, eller? Den også av Nils Gaup, og det var sånn stor film, eventyrfilm som kom ut, og den jo distribuert av Disney, tror jeg. Eller det var jo et samarbeid mellom Disney og Gaup, tror jeg. Men i hvert fall det var jo sånn, i hvert fall den traff meg liksom akkurat, jeg var jo liksom i riktig aldersgruppe på den filmen, og jeg syntes det var kjempespennende, og det var jo sånn, når man ble invitert til bursdagsselskaper, og sånn, så var det liksom den filmen som ble valgt da. Vi har noen filmnytt som har dukket opp i det siste, og da fokuserer vi gjerne på norske relaterte filmnyheter. Det noen småting som har dukket opp i det siste. Ja, bare en liten notis der at den filmen I onde dager, som har kommet ut her i 2021, den da å se på Netflix her i oktober. Jeg tror den skal være tilgjengelig på den norske utgaven også. Det var fra et nettsted som heter whatsonnetflix.com, som opplyser om akkurat den filmen, blant andre filmer også. Har du noen nyheter som har vært å nevne, Robert? Vi kan jo nevne at det i november så det filmfestival i Oslo igjen, med Film fra Sør, da, som en noe hvor de tar frem filmer som ikke nødvendigvis får så mye plass på norske kinoer. Det diskusjoner da, rundt film da, i Oslo. Stemmer. I fjor så var det jo
så tror jeg det var bare en sånn digital festival, altså på grunn av korona og så videre. Så det ble liksom litt amputert festival da, men i år så tror jeg de skal ha en kombinasjon av digitale visninger og fysiske visninger. Kjenner du til hvor den skal være i Oslo, denne festivalen? Jeg har vært på festivalen en gang før, og den har pleid å være på Cinemateket, og så tror jeg de bruker noen av de lokale kinosalene akkurat i den perioden. Men du, Robert, har du vært på Film fra Sør-festivalen? Ja, har jeg vært for noen år siden, så og forsøkte å dekke den for et annet nyhetsblad, kulturnyhetsblad, hvor jeg forsøkte å hvor ville legge vekt på litt mer enn den gangen, da bare mainstream film. Så da ble det film da fra sør, som var liksom et alternativ der da, som vi valgte å dekke. Jeg husker ikke så veldig godt akkurat hva det handlet om, eller hvilke filmer som var det året, men det er alltid noen nye, litt spennende regissører da, som er som dukker opp. Ja, og det som er litt spesielt med den festivalen er jo at det er jo filmer fra den sørlige halvkule. Og da er det jo naturligvis litt andre typer filmer enn det man kanskje er vant til da. Hvis du kommer på Film fra Sør-festivalen bare for å se på filmer fra Kristiansand, da blir du nok litt skuffet, tror jeg. Ja, det tror jeg også. En annen nyhet er jo at det er en filminnspilling som er i gang. En film som heter Norwegian Dream på Frøya. Som er, det er en, handler om en polsk par som flytter til Norge. Er det en polsk film, eller er det en film i, som filmes i Norge, eller er det en norsk film om et polsk par? Ut fra det jeg har lest, så er det da en norsk film. Den er regissert av Leif Igor Devold fra Spettfilm AS. Så det er en norsk, det kan se ut som det er en samproduksjon, det er en norsk, polsk og tysk samproduksjon. Filmene er da ventet ut i april neste år. Så da har vi noe å se frem til i 2022. Ja, da er det bare å krysse av i kalenderen med en gang. Ja, nettopp. Og så har vi en siste nyhet om Flåklypa. Altså når vi snakker om hvilke filmer som kanskje er mest kjent fra tidligere, så må det jo være Flåklypa Grand Prix, kanskje. Som ikke nevnte denne fantastiske dokkefilmen, og der ble det jo laget et spill i etterkant for noen år siden. Ja, stemmer det. Det må være 10-15 år siden eller noe sånt. Jeg tror den kom jo ut i 20, eller 2000, så rundt århundreskiftet. Riktig, det er kanskje 20 år siden, og kanskje mer enn det også, ikke sant? Så det er lenge, lenge siden. Men nå kommer det en remake av dette spillet. Ja. Og det kommer til Nintendo Switch eller noe sånt. Ja, Nintendo Switch, og så kommer den også til Steam, leser jeg. Ja, da er det bare å fyre opp Steam og laste ned. Jeg er klar. Og den kommer da ut i 4. november da. Jeg ser veldig frem til det faktisk. Jeg har tenkt å prøve å spille det selv, så jeg ser frem til det. Ja, ja nei, men det gleder vi oss til. Da er vi da endelig kommet til podcastens hoveddel, og da hvor vi skal prate litt scene for scene og tematikk rundt filmen. For å sette det hele i gang, fortell litt kort om hva egentlig filmen handler om. Dette er jo da en film som handler om et par som heter Lene og Einar, og deres to ekstra personer som er da en barndomsvenn og også da en tidligere elsker som heter Bjørn og Gaute. Og så er det da en sommeridyll. De er nede på langs sjøen på en hytte, og denne idyllen slår etter hvert, eller ganske fort egentlig, sprekker da, hvor da Lene blir litt sånn et midtpunkt for dramatikken da, som skal foregår i denne ferieidyllen egentlig da, som det hele er. Ja, det hørtes veldig greit ut det. Ja, vi kan jo bare snakke om åpningsscenen, og det er jo, den sparkes jo i gang med sangen til Morten Abel, altså Hodet over vannet, som jeg synes er en fantastisk sang. Altså den passer jo på en måte til filmen, det at det på en måte er noe
noe djevelsk, altså noe som uggen som ligger og bobler under overflaten. Og det er jo på en måte det som kommer litt fram utover i filmen også. Hva med deg? Har du noen tanker om åpningen av filmen? Hvis vi tenker så tidlig som når både sangen, eller det egentlig bare sangen som er, så hadde ikke jeg sånn, så kunne ikke jeg huske at det var noe spesielt med den åpningen egentlig. Det jeg tenkte når jeg da så den filmen på nytt nå, var jo det at jeg fikk ikke automatisk en følelse at dette her kom til å være en kamp om å ha hodet over vannet, på en måte. Nei, men det er jo på en måte litt positivt. Altså, jeg mener at det er at de starter på en måte idyllisk, da. Var det det du tenkte på? Ja, i grunn så gjør den det, men sangen foregår jo før bildene, på en måte. Ja, det er sant. Og det er på en måte dette postkortet. Ja. Ikke sant? Så for så vidt, idyllen blir jo lagt litt, og det er jo veldig fint. Jeg føler at den krasjer litt med sangen i utgangspunktet da. Ja, ja. Altså, ja jeg følger jo tankegangen din, sånn sett. Den der ideen med det postkortet, altså, er litt artig da. Først er det jo bildet av Skrik, altså av Munch. Ja, det er sant. Og så er det stedet, er jo Likvik. Ja, det er sant. Og postnummer er jo 666. Det er jo i noen sammenhenger så blir jo det ofte regnet som djevelens tegn. Ja, og helt åpenbart at det var en referanse, altså når de valgte å lage denne filmen. Og det passer jo selvfølgelig veldig fint med sangen, for så vidt. Som et anslag så er det litt daut da. Ja da. Men jeg tenkte liksom det med postkortet, at du har liksom de der litt sånn subtile ting som på en måte dukker opp i postkortet, og det synes jeg er liksom litt sånn ironisk, og det er jo en, på en måte en sånn foreshadowing da. Har vi et godt norsk ord på det? Frempek. Frempek, ja. Frempek. Så det er et frempek på at det der litt makabre, litt sånn dyriske instinktet som på en måte dukker opp i karakterene senere da. Men det åpner jo med at vi er på den øya, eller vi ser jo øya, og så er det vel Lene og Eivind og Bjørn som er i første scene. Jeg tror det er Lene som ligger og soler seg på et svaberg, og man får jo liksom inntrykk at dette her er liksom et isolert feriested. Einar har en tursekk med, altså, man får liksom alle disse referansene til at det er idyllisk, og at det er ferie, at dette er, skal være et koselig sted, og så videre. Noe typisk norsk, på en måte, da. Ja, det er jo åpenbart at de forsøker å sette stemningen her, før de forsøker å presentere karakterene, sånn som de egentlig begynner på her. Mm. Så at de forsøker å gi oss en følelse av at vi er altså noe vi kjenner igjen, da, ikke sant? Altså, det er sikkert mange som har drømt om sørlandssommeren, på en måte. Du har jo, Lene snakker jo sørlandsk, og Bjørn snakker jo stavangerdialekt, så det er klart at dette er kystnært strøk et eller annet sted litt sør i Norge. Og det er ikke tvil om at det er mange som har opplevd dette her, for det er jo mange som har feriert i sånne strøk og kjenner liksom til den der atmosfæren, og kan virkelig kjenne liksom hvordan det er å være der. Ja, det er jo sikkert mange som også har hatt hytter langs sjøen, eller leid hytte, eller telta, eller noe sånt. Og kanskje de til og med har prøvd å forsøke å bygge et ulovlig lysthus på langskjæret, ja. Sant? Så det er jo mange muligheter til å kjenne seg igjen her. Altså alle har vel gjort noe vedlikehold om sommeren, liksom. Ja, det er vel det stort sett mange bruker sommeren til, som kombinasjon av ferie og vedlikehold. Ja, og når vi for så vidt er her i presentasjonen på en måte helt i starten, så føler jo jeg at de forsøker å gi oss helt annet bilde enn det som de skal fortelle senere.
Mm, ja. Ikke sant? Litt for å få en kontrast mot det som kommer. Nettopp, nettopp. Og det var også det jeg la merke til. Men så kommer det litt sånn der frempek. Altså, du har jo den der, altså det drypper sånn jordbær ned på panna til Lene, som også er litt sånn frempek at ok, men her er det noe rødt, det ligner blod, altså. Jeg kan ikke si det. Det er jo ikke så mange scener hvor det er masse blod. Det, er jo, det kommer noen senere, men det er ikke veldig mange av dem. Det er egentlig. Og det er egentlig interessant at du sier, eller nevner, da, fordi jeg tenkte, jeg hadde egentlig glemt litt av hva filmen egentlig, altså detaljene da, av hva som egentlig skjedde. Så jeg så litt for meg at det var en sånn seriemorder som var på ferde nede der. Mm. Men det er jo ikke det egentlig ender opp med. Men jeg liker jo liksom måten filmen introduserer karakterene på, altså Lene, Einar og Bjørn i første omgang. Lene er jo liksom den der spontane, ferienytende, tar litt som det kommer karakteren. Ganske lojal mot de som er rundt henne da, eller mot Einar også som mannen hennes. Om det er mann eller kjæreste, jo, de er vel gift. De er nygifte, så vidt jeg har skjønt. Ja, altså hun er jo på en måte en sånn lystig figur, og det merker også musikken. Når man viser Lene, så er musikken litt sånn fløytaktig, lystig, lett. Og så er kamera kanskje på senere da, på Gaute. Så er det liksom litt mer sånn der groms i vannet, litt mer sånn celloaktig sånn. Riktig, riktig. Gaute er jo da denne elskeren som kommer på besøk. Ja, sånn overraskende. Ja, ikke sant? I hvert fall virker det ikke å være overraskende. Ja. Og i hvert fall på Lene da, kanskje. Ja, og så er det jo de andre karakterene, altså Eine, som er litt sånn der småstresset, rastløs, litt pertentlig. Ja, virker. Ja. Det virker som at han egentlig har gifta seg litt oppover, egentlig, sånn at han har noe å forsvare, på en måte. At Lene er liksom den damen på en måte må forsvare mot da, disse kjekke herrene, Morten Abel og Eidar ja. Sørensen. Da, ikke sant? Ja, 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 ja. Jo, men jeg følger deg der, altså. Men han virker jo på en måte en sånn, selv om de er nygifte, jeg sa de at de var nygifte, eller bare gifte, jeg husker ikke helt. Jeg husker ikke, men jeg leste det et sted. Ok, ja, men det er lov. Men i hvert fall så, men det virker jo som at han er mer opptatt av å dra på fisketur enn å være med Lene. Ja, riktig, riktig, jeg er enig i det. Men det kan jo være fordi at han ønsker å bonde litt med da, Bjørn her da, som har spilt av Morten Abel. Ja, det kan godt hende at det på en måte bare er tilfeldig også, men jeg føler liksom at de prøver å tegne et bilde av hvordan det forholdet er, at ja, men er han egentlig interessert i henne, eller er han bare interessert i et forhold hvor han kan kontrollere. Nå hopper jeg litt fram i... Ja, jeg skjønner det, men ja. Tenker du nå liksom at det Einar her da gjør er å egentlig at han har giftet seg fordi det ser godt ut utad, altså ser fint ut utad? Jeg tror det, fordi han har jo på en måte en sånn stilling, altså han er jo dommer eller herredsdommer, nevner de. Han snakker jo om retten hele tiden, ja, egentlig senere i filmen. Ja, for det er jo det området han jobber i. Likevel får jeg en følelse at han er noe eldre, altså han er noe eldre enn da sin kone, og også for så vidt da Bjørn. Da. Og det er derfor jeg tenker litt den der at han prøver å beholde, og liksom han føler seg litt utfordret egentlig av denne gamle barndomsvennen da. Ja, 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 ja. Men Bjørn er det, altså jeg oppfattet at det var på en måte mer en sånn en bekjent som de har blitt kjent med der, ikke nødvendigvis noen som de har kjent fra før, da. Jeg har lest meg til at det skal være barndomsvenn. Ok. Så det er ikke bare Gaute som de kjenner fra før, altså? Nei, Gaute er en eks. Morten Abel, eller Bjørn, da, er en tidligere venn, eller en langvarig venn, og det er derfor også
Bjørn går ut for å snakke med Lene underveis når hun begynner å ta litt på vei ganske tidlig i filmen. Ja. Jeg synes filmen åpner veldig, altså den er veldig på hodet da. Den bruker ikke lang tid på å introdusere karakterene, men jeg synes det er bra. Og så ser vi jo på en måte elementer i filmen som på en måte er sentrale scener i filmen. Altså jeg tenker på det der trepaviljongen eller lysthuset som de holder på å bygge. Det ser man jo i det Bjørn og Gaute drar ut på fisketur. Jo, og så... Altså en ting som jeg la merke til, det var jo i den her badescenen, eller tidlig i filmen, er jo referanse til Haisommer. Altså du har jo kamera under vann, ikke sant? Du følger, ja, riktig, liksom, hun svømmer foran. Ja. Riktig. Det er veldig sånn subtil, men jeg tenkte Haisommer med en gang. Du tenkte Haisommer med en gang du så scenen, eller var det, eller er det sånn at du vet utfallet av filmen, og dermed så tenkte du Haisommer? Jeg tenkte Haisommer når kameraet var under vann og fulgte henne på en måte. Altså ja. Som om at kameraet er haien da, at man jakter på henne. Og det er jo også et frempek på scenen i filmen at... Det vet jo vi fordi vi har sett filmen. Ja da. Og så dukker Gaute opp. Ja. Og da begynner jo problemene egentlig. Ja, vi vet jo ikke på det tidspunktet hvem Gaute er. Nei, men vi ser at det kommer en kjekk herremann innover. Ja, og de kjenner hverandre tydeligvis. Altså, ja. Og er det også der hvor de blir klippet over til scenen med Einar og Bjørn? Ja, det skjer vel noe etterpå. Altså, det skjer jo i løpet av denne, altså vi blir kjent med Gaute i hvert fall. Ja. Og det skjer vel kanskje etter at Gaute har kommet i sin røde båt, sin røde politibåt vel? I grunn. Hvor han kommer roende inn og parkerer denne båten sin, da, eller legger til en brygge, og så tar han og svømmer og overrasker vel egentlig Lene litt. Gjør han ikke det da? Jo, fordi det stemmer det, fordi hun vet jo ikke at han kommer. Nei. Men han påstår i hvert fall at han har sendt et postkort, hvor han da sier at ja, men jeg kommer, kan jeg bli plukket opp på kaia? Uten å liksom si for mye, så tidligvis når jeg så denne filmen, så tenkte jeg at kanskje hun egentlig visste om dette postkortet selv. Ja, ja det er det vi ikke helt vet. Altså, hun påstår i hvert fall selv at hun ikke vet noe om postkortet. Ja. Dette postkortet som vi da allerede har sett i introen til filmen, er jo da en essensiell sak. Altså selv om det ikke var det postkortet, så er det liksom nå får vi skjønne at vi skjønner at det er et postkort som kommer til å få masse intriger rundt seg. Ja, der kom det på et poeng som jeg tenkte på når jeg så filmen, og det er jo at altså, jeg synes ideen med postkort i starten er kjempekul. Jeg synes kanskje det hadde vært enda mer på hodet da, hvis det hadde vært det postkortet som de faktisk snakker om i filmen. Ja, jeg er enig i det. Jeg synes det hadde vært bedre. At der står den beskjeden som Gaute har skrevet, bildet med sinnetaggen. Altså, postkortet blir jo på en måte en sånn objekt som går igjen i filmen, som blir tatt opp og pratet om, og vi vet ikke helt, ja, men er det sendt? Er det ikke sendt? Er det noen som har stjålet det? Ikke sant? Så det blir på en måte et mystisk objekt, da, som man ikke helt vet til eller fra før på slutten. Da. Men det her vil liksom få vite at Lene og Gaute liksom kjenner hverandre, har de hatt et tidligere forhold? Ja, det får vi jo vite egentlig her. Da. Ja. Det er åpenbart, føler jeg. Jeg trodde jo at Gaute var en slags kunstner eller forfatter eller et eller annet. Siden han liksom snakker om
Lene har stått modell, bla bla bla, altså at hun kanskje har vært stått modell hos han, eller for han da. Men det viser seg jo at han ikke er, hva er det han er egentlig? Nei, hva er han for noe? Han er i hvert fall en drukkenbolt, det kan vi være 100% sikre på. Ja, er han advokat eller noe sånt? Eller... Men uansett da, han har problemer med alkohol, han flørter med Lene, og hun synes vel egentlig det er litt ukomfortabelt. Ja, det virker sånn i starten i alle fall. Ja. Og han prøver å presse henne med et drikkepress der, da, som er ut av en annen verden, og hun går vel ikke helt med på de starten i hvert fall, men potensielt litt senere. Ja. Men la oss snakke litt om Lene, fordi her, den scenen i at hun føler seg ukomfortabel, da tenker jeg at hun på en måte er en lojal person. Altså, hun er på en måte, hun har jo liksom funnet Einar, de er gift, hun er lojal mot han. Men det at på en måte, hun har jo også en fortid, altså at det at hun ikke vil drikke og sånn, har det liksom, tror du det har vært noe i forhold til at alkoholen i forhold til henne har vært et issue, liksom? Det vil jeg tro. Det jeg tenker er at hun har et problem med alkohol, og antageligvis alkohol når hun er sammen med Gaute, tror jeg. Ja. Det er i hvert fall det det virker som. Og jeg vil tro at hun også altså det virker som at hun i utgangspunktet ikke vil at Gaute skal komme dit. Men hun virker jo glad for at han kommer. Ja, men det betyr ikke nødvendigvis at hun i utgangspunktet hadde sett at det hadde vært bedre at han ikke kom. Ja. Altså, jeg oppfattet litt at hun syntes det var hyggelig at han kom, men... Ja, men det kan godt være, men hun ble nok mindre og mindre glad for at han kom etter hvert, tror jeg. Ja, ja, absolutt. Det... altså, men sånn, utover kvelden der, når festen tar av litt, egentlig, eller Gaute tar av da, for den slags skyld. Og det er jo det som skjer da, når Gaute da etter hvert sovner i senga, virker det sånn. Ja, og akkurat det skal vi akkurat komme tilbake til, men vi ser jo egentlig ikke helt hva som har skjedd, altså det blir bare neste dag og sånn, men det er litt senere. I den samtalen, altså i neste scene i båten med Einar og Bjørn, når de snakker sammen, ja, da får vi jo vite litt mer om Gaute. Det som jeg synes er litt morsomt da, her er liksom litt kommer liksom komikken litt fram. Bjørn og Einar snakker om at Einar hadde jaget Gaute bort med en øks, og så svarer Einar, ja, men øksen var ikke skarp, sier han da, som er bare litt sånn funny, at det er liksom, så lenge øksen ikke er skarp, så er det greit å jage folk med øks. Hvis noen har jaget noen med en øks, så har det antageligvis vært en skikkelig situasjon som har foregått. Ja, så her har jo Gaute tydeligvis oppført seg, hva skal man si, påtrengende, eller i hvert fall gjort et eller annet som Einar i hvert fall ikke liker, og kanskje sannsynlig også Lene ikke liker. Det sier jo ikke... Nei, det får vi aldri vite, det forstår vi ikke. Men her kommer vi også fram at Lene er kunstner, og at hun har hatt psykiske problemer før. Det er noe med noen piller og sånn som hun tar, og som Einar på en måte trigger litt på da. Men det er også noe som dukker opp litt senere. Og så er det da neste morgen, og da i mellomtiden så har jo da Lene og Gaute, de har jo på en måte bonda og pratet, og han har vært full, og ja, vi vet ikke helt hva som har skjedd, men han våkner i hvert fall opp på senga, og hun, hvor er hun egentlig? Er hun i stua eller noe sånt? Han våkner da vel ikke det hele tatt? Nei,
det gjør det. men hun våkner opp, men hun har sovet på sofaen. Hun har sovet på sofaen og våkner opp. Og ser da ut at det som skjer er at hun ser denne båten med fiskebåten, altså sjarken til Einar da, og Bjørn, eller det er vel Bjørns fiskebåt, kommer tilbake mot land, og hun får helt panikk. Hun hører vel faktisk båten, og så våkner hun kanskje? Ja, kanskje det er det. Men hun får i hvert fall, hun sitter igjen med og får da helt panikk. Hva i all verden er det hun skal gjøre for noe nå? Fordi at hun vet jo at Gaute ligger på soverommet i hennes og mannens seng da. Så hun iler jo inn på soverommet for å vekke da Gaute, som ikke lar seg vekke. Nei. Fordi han er jo død. Stemmer. Så da er jo spørsmålet, hva i verden gjør du da? Ja, ikke sant? Og det er jo ingen som, og vi vet jo ikke hva som har skjedd, altså hvordan har han dødd, hvem har gjort det, er det noen som i det hele tatt har gjort det? Ja, og det er her jeg føler at vi nå da på en måte første gang virkelig får se at Lene egentlig ikke har det helt bra. Eller forholdet mellom Lene og Einar antageligvis ikke er bra, fordi at det virker ikke at som at det faller henne inn en gang at Einar kan se Gaute i huset. Ja, akkurat det der, den scenen der at hun på en måte blir forfjamset og liksom det første hun tenker på, eller, ja, hvordan kan jeg løse dette, hvordan kan jeg få Gaute ut eller skjule han, eller det på en måte spiller veldig godt i forhold til det som akkurat skjedde i scenen før, altså hvor vi får vite at Einar har jaget Gaute bort med øks tidligere en gang. Da kan man jo spekulere da, altså har det vært en episode tidligere hvor Lene og Gaute har vært full, og så har de kanskje flørta med hverandre, og så har Einar jaget dem ut, eller han ut. Det er i grunn det jeg tenker. Det er jo bare spekulasjoner, men det på en måte underbygger også kanskje litt hvorfor Lene tenker at åja, men dette kan Einar misforstå, jeg må gjøre et eller annet. Og det er jo ikke så rart at Einar eventuelt ville misforstått det, fordi Gaute ligger der kliss naken i denne senga, ikke sant? Og, ja, altså, hva ellers skulle de holde på med? Hvem som helst ville jo kanskje ha tenkt sitt. Det er jo naturlig at hun reagerer sånn, tenker jeg. Altså, sånn. Når jeg så den scenen, så tenkte jeg også mitt. Sant? Ja, ja. Jeg forventet jo også at det egentlig var det som hadde skjedd. At her hadde det vært et eller annet form for... Det hadde skjedd noe. Mm. Hvorfor ellers skulle han ligge naken i senga, liksom? Ja, ja. Men han er jo åpenbart død. Og det finner Lene ut av. Og Lene får jo da, om hun ikke hadde sjokk fra før av, så får hun det i alle fall nå. Og tenker, hvor skal jeg gjøre av Gaute? Og finner ut at Gaute stapper jeg under gulvet i huset, i kjellertrappa da, på en måte, på denne lille hytta. Ja. Og hun rekker akkurat. Ja, selvfølgelig. Og så er det et eller annet med kameravinkelen og zoomen her, fordi den... Vanligvis så vil man jo på en måte se en scene hvor horisonten er rett, ikke sant? Men her så er det på en måte litt sånn skråvinkel, og det viser litt at ja, men her er det noe uvanlig som kommer til å skje, eller noe unaturlig har hendt, eller skal hende, eller altså, det er noe utenom det vanlige da. Den bruker jo litt kamera i det narrativet da, som jeg synes er litt interessant, og så musikken begynner å speede opp, eller scenen og musikken speeder opp, det blir en sånn stressende sekvens. Når vi først er inne på disse kinematografiske ved denne filmen, så var det noe som slo meg veldig tidlig, og det var at det var der vanligvis filmer bruker halvtotale bilder, bruker denne filmen nærbilder, sånn at det er ganske mye nærbilder av ansikt, altså du får kun ansiktet, eventuelt bittelitt hals, ja. Og eller deler, altså du får da hender og så videre, at det er mye nærbilder, noe som er et sterkere virkemiddel enn å bare vise i halvtotalt. Ja. Problemet som jeg satt og tenkte på er at jeg synes det ble gjort veldig mye.
som gjør at det mister litt den der nerven som det egentlig kunne hatt. Ja, ja. Så det føler jeg at her burde det vært større variasjon. Det er min tanke da, som jeg har satt med der. Når det kommer på noen direkte kinematografisk der. Og jeg synes jo for så vidt det skjer etter hvert i filmen. Ja. Men da er vi langt ut i filmen, altså da hvor ting virkelig, virkelig har skjært seg. Altså. Ja. Når vi først er inne på akkurat det der du snakker om at det er veldig sånn nære scener mot ansiktet, altså det gjør jo også at du føler, altså vi som ser da, det blir mye mer intimt da. Historien blir mer intimt, det som skjer kommer mye nærmere oss på en måte, altså vi føler det liksom, ja, kanskje mer virkelig da. Ja, jeg er for så vidt enig at det er jo det de har forsøkt å gjøre, men jeg satt igjen med den følelsen at det ble overbrukt da. Ja, og den ser jeg. Og så er det jo da at ja, de kommer jo hjem, altså Einar og Bjørn kommer jo inn døren, og så vet jo ikke Lene helt hvordan hun skal liksom takle situasjonen. Hva skal hun gjøre? Hun må prøve å gjemme de klærne da. Hun stappa jo Gaute naken i den der kjelleren. Ja. Hodet er jo akkurat oppe i lemmen, så dytter lemmen litt opp, og det er jo litt av den der sånn Hitchcock-aktige suspens-tankegangen, egentlig, at vi vet at her er han, ja. Og så kommer Einar gang på gang og skal liksom sjekke, men han gjør det liksom ikke. Ja, ja, ja. Det er en liksom sånn komisk effekt, altså, og en spenningssak som er, det skulle tro det var liksom skrevet og laget av, det var nesten som at det skulle være fra læreboka da, til Hitchcock akkurat der. Jo, men jeg tror absolutt at det er bevisst. Ja, selvfølgelig er det bevisst. Dette tenker han på, han elsker opp når han lager dette. Men det er jo her filmens første nakenscene kommer inn, altså det at hun skal ut og kaste disse her klærne ut på vannet eller gjemme dem. Filmens andre nakenscene. Er det det? Ja, Gauta er jo klissnaken. Ja, ja, ja. Ja, jeg bryr meg ikke så veldig mye om han. Men... Nei, men det er jo strengt at han som gjennomfører nakenscene. Ja, men i hvert fall i forhold til Lene da, så er det hennes første nakenscene. Ja, som for så vidt ikke er en nakenscene. Hun hopper jo ut i vannet og skal i hvert fall toppløs da. Ja. Ta med seg en stein eller prøve å synke til klærne. Ja, ikke sant? Slik at de... Typisk som mordertankegang, egentlig. Ja. Ikke sant? Jeg må bli kvitt bevisene. Ja. Litt som tegneserieaktig, nesten. Ja, egentlig. Ja, ja. Ja, hun drar ut, hun kommer tilbake igjen. Og... Ja. Og da føler jeg at hun har endret seg veldig. Hun har jo fått litt tid på å tenke seg om, da. For før var det litt sånn, hva skal man si... i hoi og hast, liksom. Hun må liksom bare ut og bort og vekk og gjemme de bevisene da. Ja, men jeg synes hun har gjort en dårlig jobb hvis hun på en måte har på en måte nå kommet, brukt hele tiden før hun har senket klærne, og så bruker hun hele den tiden opp til hytta. Hun skal jo bade litt da. Jo da, men så, og så skal hun da liksom fortelle eller begynne å snakke med Einar og så videre, og i den perioden så virker det ikke som at hun har tenkt noe over hvordan hun skal prøve å takle dette. Nei, men det kan godt hende at det er sånn hun er. Det kan godt være. Gang på gang gjennom denne filmen så har jeg en følelse at hun endrer seg veldig kraftig. Altså hun går fra liksom å være veldig glad og fornøyd i starten til å være helt sjokka, til å være... virker å være et angstoffer nærmest, altså fanget i liksom redsel hele tiden, og så plutselig senere i filmen, når hun da igjen begynner å samarbeide med Einar, så virker hun helt klar, og så går hun tilbake igjen og er angstoffer, og så plutselig sitter hun på politibåten på slutten, ikke sant? Altså... Føler du det på en måte er unaturlig, eller føler du at... Ja, jeg føler det. Men det er jo klart at det kan jo være at hun har da denne diagnosen, kan vi nesten si, ikke sant? Altså som gjør at hun
reagerer veldig kraftig på forskjellige måter. Ja. Men det virker som at hun er bare, at hun har blitt, senere i filmen så samarbeider hun jo med Einar om å prøve på en måte, hvis vi hopper litt fram, så samarbeider hun med Einar for å bli kvitt dette like litt grann, sånn, i utgangspunktet, og holde det skjult. Og da virker hun helt klar. Og så etter hvert så er hun jo på, med allianse med Bjørn plutselig. Altså, ja. Så ja, jeg skjønner hva du mener. Ja. Og jeg tenker at hvis hun hadde hatt et angstanfall, eller at hun er i sjokk, eller disse tingene, så ville hun ikke vært så klar på disse tidspunktene som hun plutselig er helt klar. Ja, det er jo litt fram i filmen, men for så vidt, det er jo noe det baller på seg her. Ja. Men det er i hvert fall tydelig at det er her liksom man, filmen begynner å ta noen vendinger. Da. Man begynner å se karakterene for hva de virkelig er. Da. Men det er en scene der hvor den der lemmen som ikke vil på en måte gå helt ned i gulvet, han skal slå ned foten, og så kommer det sånt knekk og lyd, og kamera liksom zoomer veldig fort inn. Ja, og du ser også et nærbilde av Lene som liksom skvetter til. Ja, ikke sant? For hun skjønner jo akkurat hva som skjer. Ja, det er nakken her som til da Gaute som knekker. Ja, han er jo død da, og så er jo ikke så farlig for så vidt. Men, nei da. Men det likevel. Ja, hun har jo åpenbart noen følelser overfor Gaute fremdeles. Altså, som, om ikke romantiske følelser, så har hun fremdeles følelser overfor Gaute. I hvert fall medmenneskelig, da, kan vi i hvert fall si. Men det som er på en måte interessant her, er at dette her er en lyd som vi hører. Det er jo ikke noe de i filmen hører. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg er enig i det. Men likevel så ser vi at det blir filmet at hun reagerer når han tråkker ned. Ja, men det tror jeg bare er fordi hun vet hva som er der. Det kan godt være. Men vi hører lyden. Ja, og det synes jeg på en måte er veldig bra effekt. Altså, liksom forsterker litt, fordi Lene vet hva som er der, vi som ser vet hva som er der. Og bare det å høre lyden av den der knekkelyden, så får man liksom det der bildet inn i hodet. Da. Og så er det liksom det der spenningen, litt sånn der Hitchcock-aktig. Einar skal akkurat til å åpne luken, og så går alarmen. Altså, det er litt sånn spenning de bygger opp, og så er det er jo der han oppdager den klokka. Vi kan jo høre på klippet. Du har fått en ny klokke også, ser jeg. Nei, det har han helt naturlig forklart. Ja, det tror jeg er så godt. Og skjæres om flygene sine gjennom vinduet, kanskje la opp helt fra seg på soverommet. Er det en gave til meg? Men jeg har jo ikke bursdag i dag. Det var en... Gaute. Det skjedde ikke noe. Hvorfor sa du ikke at den kom da? Gaute er jo bestandig velkommen hit. Da hørte vi et klipp fra filmen her, en scene hvor Einar begynner å bli veldig sånn verbal og dominerende. Og utfordrer faktaene til Lene. Einar finner... Klokken til Gaute. Ja, for den har hun glemt å gjemme. Yes, og det virker som at Einar skjønner med en gang at dette er Gautes klokke. Ja. Eller at det må være en tilsvarende Gaute. Og da skjønner, tror jeg, Lene at nå må hun må liksom come clean, sant? Han blir jo veldig hissig. Hva er dette for noe, liksom? Ja, og det her jeg synes filmen begynner å bli virkelig interessant, fordi da begynner man å virkelig se hva han er, og hva slags type forhold det er. Det er jo grunnen her det begynner å bli interessant i det hele tatt. Ja. Enn så lenge så har det egentlig bare vært litt sånn idyll og en person som døde, og det skjer, shit happens.
Det virker jo litt som at han glemmer den lemmen et lite sekund, og ja. Så går han inn på soverommet, og så ser han denne klokka som ligger der, og så går han ut, og så ser han Lene som står inntil denne pålen, eller trappa, eller hva enn det er for noe inne i hytta, og så ser hun inn i den, og så på en måte konfesser hun herlighet. Hva er konfess på norsk? Å innrømme. Ja, og så innrømmer hun da... Ja, tusen takk. Og så innrømmer hun da, ikke sant, med hodet mot denne pålen, at det er Gaute da, som har vært der. Ja, men hun prøver jo å skjule det først da. Men det at han på en måte angriper henne liksom verbalt, da, ja, men det kan jo ikke være stemme sånn og sånn og sånn. Og så han på en måte bokser henne litt inn da, fra alle kanter, og hun på en måte blir jo nærmest litt sånn, altså må hun bare innrømme det. Ja, jeg er enig. Hun forsøker jo å komme seg litt unna situasjonen ja. En liten stund der, men det går ganske fort over, føler jeg egentlig. Og at hun da forstår at, vet du hva, når hun ser den klokka, så jeg tror hun skjønner i det sekundet hun ser klokka, at her er det egentlig ingen vei tilbake. Mm. Så hun bretter jo ut, og er jo faktisk ærlig der og da med akkurat hva som har skjedd. Men han tror jo ikke det. Han... Nei, fordi han åpner jo lemmen. Ja, ikke sant? Og tror at det bare er tøys. Mm, ja. Han tror jo ikke at hun faktisk er, eller at Gaute faktisk er død. Så han drar jo Gaute ja. I vår. En ganske komisk scene, egentlig. Ja. Før han skjønner at, vet du, han er faktisk død. Ja. Og det er jo jeg har da... et lik i kjelleren min, liksom. Og det er jo da... Det er da... panikken begynner å boble opp i han, ikke sant? Fordi han har jo karriere, og han har jo sitt image å ta vare på. Men også samarbeidet mellom han og Lene begynner jo her. Ja, stemmer. For det virker jo være et samarbeid som egentlig fungerer, selv om de har litt så forskjellige motiv for å gjennomføre det samarbeidet. Ja. Einar litt for å redde seg selv, fordi at han skjønner at ja, jeg kommer til å være medvirkende til dette her. Mm. Antageligvis. Og Lene fordi at hun ønsker å liksom altså hun ønsker å ha disse følelsene da, for denne Gaute som hun føler at hun må gjøre dette litt riktig da. Mm. Jeg tenkte liksom bare på å gå litt tilbake i forhold til det der med hans dominerende atferd da, og det forholdet mellom Lene og Einar. Nå er ikke jeg noen ekspert og sånn, men jeg søkte litt på nett i forhold til diverse psykiske atferd. Og da kom jeg over en artikkel som heter «Eiesyke og kontrollerende menn». Til tross for at de forteller ham hva de gjør og hvor de er, vil han fortsette å prøve å vite det helt sikkert. Han vil alltid ønske å bekrefte at det som partneren han sa er sant. Det er jo akkurat det som skjer i filmen, i den scenen, altså at han tror jo ikke på det Lene sier. Men det var bare en liten digresjon. Det var forresten fra nettstedet utforsksinne.no. Det er jo en tankevekker kanskje, jeg vet ikke. Å tenke hvordan blir disse personene fremstilt i denne filmen? Altså, hvordan blir mennene fremstilt? At det er de som alltid skal ha løsningen egentlig, og alltid være liksom redningen. De kommer opp med ideene og så videre, som skal være da mer eller mindre suksessfulle, uten at de nødvendigvis står igjen som seiersherrer, fordi de dør jo alle sammen. Ja, ja. Som du nevnte i stad, at Einar og Lene de begynner å samarbeide. Men før de kommer ut på vannet, da, så er det jo det er et eller annet snakk om den her blå Smirnoff-flasken, hvor det er noe. For de begynner å snakke om, ja, men hva er det egentlig som har skjedd med Gaute? Har han drukket den her trespriten? Har det blitt forvekslet noen flasker? Ja, det er sant. Så det er en liten dialog der med... Og... Det så vi jo i grunn allerede helt i starten. Når Gaute kom og begynte, så zoomet de veldig tydelig inn på denne vodkaflaska. Ja. Sånn at vi skulle se veldig nøye hvordan den så ut, egentlig. Ja, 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 absolutt. Og det er jo tydeligvis flere flasker det er snakk om, for det er jo ikke han, ja, altså jeg er litt usikker på akkurat det der, fordi
Man ser jo den flasken i hytta når Lene og Einar snakker om den, altså dagen etter. Men det er tydeligvis ikke den flasken der som... Dette her er det jeg lurer på også, fordi hvor mange flasker er det? Er det tre flasker, eller er det egentlig bare en flaske som har blitt flyttet rundt på av en eller annen gæren morder? Ja, det er jo et godt spørsmål, men jeg, sånn som jeg trodde det da, så trodde jeg at det sto en flaske i huset. Ja, det sto en i hytta, ja. Ja, som Gaute drakk av. Ja, som inneholdt tresprit. Ja, men det vet vi ikke. Men så står det, i tillegg, så står det jo en flaske ute i boden. Som, ja. Så det må i hvert fall være minst to flasker. Men er den flaska som står inne i hytta egentlig den flaska som står i boden? Det tror jeg ikke, fordi... Så han har to flasker med tresprit? Nei, jeg tror han har en flaske med ekte vodka, og så har han en annen flaske med tresprit. Fordi han... Tror du at Gaute døde av å drikke vodka? Det er jo det som er forviklingen, da. Det er ingen som egentlig vet hvor han døde. Einar ser jo at det står en Blue Smirnoff-flaske i hytta. Men det er ikke sånn at han tenker, å ja, men det er den med tresprit i. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, eller spilte han bare karakteren sin der? Altså, spilte rollen som han må gjøre. Ja, for du tenker at det er han som egentlig har gjort det. Altså, jeg lurer på hvem som har gjort det. Ja, altså, jeg har en teori på det. Skal vi ta den til slutt, liksom? Ja, for så vidt. Fordi at jeg har et lite problem med dette her, fordi at dette føler jeg var så uklart, at det er vanskelig å vite hvem som egentlig gjorde noe. Mm. Når Gaute drakk av denne flaska, så skal jo de andre ha vært på fisketur. Ja. Det betyr at det enten må ha vært fiklet med i forkant, ja. Eller, og det er litt det jeg tror kanskje det var, at Einar hadde satt en spritflaske der inne for, med tresprit, ikke nødvendigvis fordi... Ja da. Det var en ting som gikk opp for meg her nå. Han drikker jo den trespriten selv. Einar? Ja. Ja, men da kan det jo ikke være det tresprit. Jo, han blir jo blind. Ja, senere, ja. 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 Så, og det betyr at han trodde at det var en vanlig spritflaske, så det må være to flasker. Ja, ja. Men noen må ha byttet de to flaskene, tror jeg. For jeg tror at den flaska eventuelt har satt begge flaskene i hytta, for jeg tror begge flaskene egentlig er i hytta. Mm. Ja, det kan gå til henne. Jeg tror filmen ønsker, eller det er bevisst at det skal på en måte ikke være sikker på hvem som har gjort det. Ja, det er klart, for at ellers ville det være kjedeligere. Men uansett, flaske eller ikke flaske, her er det en filmens andre nakenscene, hvis man ser bort fra Gaute. Yes. Men i hvert fall, Einar og Lene begynner å samarbeide om hvordan skal de få bli kvitt dette her like, eller ja... Og de finner jo ut av det egentlig, ja. Her må vi samarbeide, ja, fordi nå begynner de å stole på hverandre likevel, i hvert fall Einar stoler i hvert fall på Lene har vel alltid stol på Einar, sånn, i hvert fall opp til nå, ja, sånn mer eller mindre, ja, kanskje litt redd for han tidligvis, men hun stoler nå i hvert fall litt på han. Så går de da ut i skogen for å finne denne her komfyren eller noe tung metall da, som de skal feste like i, og så møter de Bjørn. Ja, jeg synes dette er en fantastisk scene, sånn, altså den der komikken, for det er så mye sånn forviklinger, ikke sant? For vi skjønner jo at ja, men de skal bruke den til å feste til kroppen eller like, og så for at den skal bli kastet ut i vannet og sånn, og så er det liksom, ja, men så kommer Bjørn og skal liksom, om han er der fordi han skal snuse i hva de holder på med, eller om han bare er tilfeldig der, det vet man jo ikke, men det er i hvert fall komisk da. At han spiller åpenbart den hyggelige naboen. Ja, men han er der, og han er hjelpsom, og han blir med i båten. og jeg sitter der og skjønner liksom komikken og hvor dette bærer, fordi
de har en utfordring, ja, men hvordan skal de bli kvitt med den her uten at han oppdager det? Mm. Og det er her da filmens tredje nakenscene kommer. For så vidt. Her er det mange nakenscener, men, og det er kanskje litt for mange, men her er i hvert fall en av de scenene hvor det faktisk gir mening. Ja, for den skal være litt mer sånn impulsiv. Ja, altså, ikke sant, spontan. Altså, ja, men Bjørn, se her, la oss bade. Og så vil hun distrahere han, og da gir det jo mening at hun vil på en måte gjøre alt for å få han ut i vannet. Ja, fordi på dette tidspunktet har jo allerede Einar dratt på seg en gammel idrettsskade, i hvert fall sier han at han har gjort det. Ja. Som han plutselig ikke har lenger. Ja, og så var det heller ikke noe fare med hvordan båten ble skrapet opp. Nei, ikke sant. Det var tydeligvis litt tidligere. Ja, ikke sant. Da er det, ja. Så den der komikken der er bare helt perfekt, synes jeg. Altså, den... Ja, jeg er enig i at det var veldig gøy, det der. Ja. Og Lene legger jo på svøm, og Bjørn er jo ikke vond å be for så vidt. Han svømmer jo med Lene. Han synes sikkert dette er et vakkert skue. Ja, ja. Og Einar liksom bare begynner å rote ned i motorrommet der like ligger. Og der, nei, det var... Ja, fordi det er... Men det skjedde jo også litt før, tror jeg. Altså at... Lene prøver å dra dette like ut, og så må hun dytte det inn igjen. Er det ikke noe? Ja. Og det må han også, fordi Bjørn kommer tilbake igjen. Ja, så Bjørn kommer svømmende tilbake, og da løfter han lokket på motorrommet, sånn at han skal skjule for hva som er inne i båten. Stemmer. Og det er klart, dette er jo bare en sånn farse-tankegang. Ja, altså, men... her åpner du en dør og lukker en annen, ikke sant? Ja, ikke sant? Og så er det den hjelpsomme Bjørn som tar den her konfyren og sier, ja, men nå skal jeg hjelpe til, og så kaster hele dritten ut. Og så går hele planen i vasken, rett og slett. Ja, og så kommer de tilbake til land, rett og slett. Ja. Og da er det jo... Ja, så de må jo finne på noe nytt. Jeg husker ikke hva det var. Ja, men det er i hvert fall, altså, planen er å gå til vasken, så de må jo finne på et eller annet nytt, men så blir det kveld, og så skal de jo legge seg. Nei. Jo, fordi det er der Lene oppdager dressen til Gaute. Dressen er dukket opp igjen. Den som hun kastet, den har jo Gaute på seg. Åja, det er selvfølgelig Gautes, den grå dressen, ja. Ja, snakker Lene og Einar om at de skal legge skylden på Bjørn. Ok, så det som skjer neste nå er jo at Lene, hun drar til Gaute. Var det med noe fisk eller noe sånt? Ja, hun hadde med seg noe fisk, fordi Gaute står jo der. Nei, herlighet, han heter jo ikke Gaute, han heter jo... Bjørn? Ja, stemmer. Vi tar det på nytt. Ja, det går bra. Det er Bjørn. Lene drar ut til Bjørn og har med seg fisk, og disse fiskene virker det som at hun egentlig bare skal være hyggelig å ta med seg til Bjørn for å, jeg vet ikke, være den hyggelige naboen, ikke sant? De, ja, ja. De er jo hyggelige. De har jo nesten tatt dem med et lik i båten, ikke sant? Så det er jo praktisk å være lite på god fot i etterkant. Og da ser hun jo at Bjørn står og maler med en veldig fin dress på seg. Ja. En grå dress der. Og det er jo dressen til Gaute. Ja. Og hvordan den må jo bare tilfeldigvis ha dukket opp, tenker jeg. Og så har Bjørn funnet den. Han har jo funnet båten og dressen da, kanskje. Ja, på dette tidspunktet. Men... Jo, men er det ikke båten som dukker opp sånn tilfeldigvis akkurat etterpå, eller noe sånt? Jo, det er sant. Men uansett... Han har i hvert fall fått tak i denne dressjakka på et eller annet sted. Ja, og han synes den er kjempefin. Men det er her jeg begynner å bli litt usikker på Bjørn som karakter. Altså, jeg vet ikke helt hva hans intensjoner er, men... Jeg skjønner ikke helt hva han holder på med. Hvorfor tegner han disse her tegningene? Det kan jo være at, altså, hvis vi skal bare tenke at han er helt uskyldig i dette her, da, så kan det jo være det at han tenkte at dette var en litt artig situasjon. Hvis du er kunstner, eller du liker å tegne, så sitter du jo og drodler hele tiden. Altså, jeg tenker at det er en mening med
de tegningene, hvorfor de er i filmen. Ja, jeg skjønner, ellers ville de ikke brukt tid på det. Ja, det eneste jeg tror det er at filmen vil vise at Bjørn er mistenksom på hva Lene og Einar driver, men jeg skjønner ikke hvorfor han skulle være mistenksom på dem i utgangspunktet. Altså, han er jo kjent Lene veldig lenge. Det kan være at han har en følelse av at Lene nå er på en spesiell måte som hun, som han kjenner igjen fra tidligere, hvor det har vært et eller annet. Og at han dermed så begynner å snuse litt ekstra, gå rundt i skogen og liksom følge med på hva driver egentlig Einar og Lene med egentlig. Er det muligheter her for at jeg kan komme med noe her, eller kanskje bare det at jeg burde følge med litt nå, fordi når Lene er på denne måten, så er det best å følge med. Ja, så du mener at han på en måte venter på en sjanse til å svartmale han på en måte? Altså. Ja, enten det, eller at han ser at Lene er på en måte, og da som gammel venn, enten som gammel venn eller som ønske av noe mer, tenker at her er det best å følge litt ekstra med. Mm, ja. Enten for Lenes beste eller for mitt beste, da, som, han, som Bjørns beste. Ja. Men ja. Ja, men i hvert fall, jeg lurer på om det er her den der røde politibåten dukker opp. Ja, det er som Gaute kom i utgangspunktet. Ja, vi vet vel egentlig ikke at det er en politibåt før helt til slutten? Nei, det gjør vi kanskje ikke. Men, så dette her er egentlig bare en vanlig jolle. Og så tror jeg hun hopper ut i vannet, altså det er filmens fjerde nakenscene, hvor hun får tak i den her jolla, tror jeg. Det er veldig mye nakenscener her, altså. Altså, du har telt det bedre enn meg, for å si det sånn. Ja, jeg har det, for jeg synes det var veldig interessant. Og, nei, men altså, poenget var jo liksom, altså, at jeg synes det kanskje var litt mye i forhold til filmens historie. Det er et par steder som jeg tenker at det var greit å bruke, men her ble det veldig mye. Altså. Det er som, men er ikke dette det glade 90-tallet da? Jeg vet ikke om det var så glad på 90-tallet. Jo, det var det. Men man, så burde ting var litt friere, kanskje? Det er greit med den nakenscenen for å liksom underbygge at okay, de er på en øy isolert langt fra fastlandet, og da gjør jo folk som man vil, ikke sant? Ja, jeg tenker også det at her så er det er jo mer naturlig. Altså det er jo slitsomt og ubehagelig å gå med alle disse klærne på seg hele tiden. Ja. Altså det må jo være mer befriende. Og så var det den scenen med hvor hun skulle distrahere Bjørn. Det er liksom de to tilfellene jeg tenker om, men her er det, gir det mening. Men ja, fire-fem scener, jeg synes det ble mye, altså. Men ja. Uansett. Jolla blir hentet inn, og så drar vel hun tilbake igjen til ikke Gaute, for han er jo død, men hun drar tilbake til Einar. Ja. Og her begynner filmen virkelig å bli sånn makaber, altså. Fordi der er det jo Einar som parterer opp, eller vi ser vel ikke, men vi skjønner jo. Han driver og pusser på denne saga, ja. Sirkelsaga, som er åpenbart brukt til å liksom partere da Gaute. Ja, og det her Lene på en måte reagerer og oppdager liksom Einars mørke, virkelig mørke sider, altså hva han er kapabel til å gjøre. Ja, fordi Lena har jo flere ganger nevnt det at vi må jo gi han en slags begravelse. Ja, stemmer det. Om så en vikingbegravelse, at du bare sender den ut på havet. Det var kanskje derfor hun skal ha den jolla. Ja, men her så ser hun at, vet du, her er antageligvis da hennes mann partert hennes tidligere ekskjæreste. Mm. Og det får jo de fleste til å tenke at her, han er jo spikspenn av gæren. Ja, ja. Altså, det var så ville det fått meg til å tenke det. Om ikke jeg hadde forstått det før nå, så tenkte jeg det nå. Ja, ja. Og dette overrasker meg litt. For da, det er jo her Lene og Einar begynner å diskutere liksom
begynner, de snakker jo faktisk om litt av hvert, men om forholdet, og de snakker om det postkortet, og Lene sier at hun vil skilles. Det var kanskje ikke det smarteste trekket å si akkurat der og da. Nei. Sånn hvis man tenker i forhold til at hun oppdager hva han er kapabel til å gjøre. Hun burde jo vite at han er veldig opptatt av å bevare sin rykte og så videre. Jeg skjønner jo hvorfor hun vil det. Og så er det jo det at Lene prøver å stikke av. Hun forsøker å rømme, og så kommer han Einar løpende etter, og så kommer de tilbake til hytta. Einar vasker den trappa ned til kjelleren, ja, for å vaske vekk spor av Gaute. Ja. Og så har jo han da bindt Lene fast i denne stolpen til trappa opp til loftet. For han har bindt henne fast, og så har de seg. Og så, er det, ser, du, og så ser du den tekanna på morgenen dagen etterpå som koker. Seg? Ja, de har seg. Har de det? Ja. Ja, det har ikke jeg fått med meg. Jo. Hun er bindt fast, og enten om hun gjør dette her for å... Altså, det er noe med den dama der altså, som er litt spesielt. Det er mulig jeg blander litt, fordi det eneste jeg husker nå, det er at de snakker sammen, og så sier han, la oss legge oss, og så åpner han luka, og så, fordi hun, han vil jo at, han vil jo ikke at hun skal stikke av. Riktig, men dette skjer dagen etterpå. Åja, så det er en annen sender. Den tekanna, eller kaffekanna, koker på denne komfyren. Og så sitter de nede, og hun tilbyr han konjakk, mens han tilbyr henne konfekt. Ja. Og så går det litt sånn. Ja, for han har stokk og stein, og så havner hun nede i kjelleren. Men Lene klarer jo å bryte seg ut likevel. Ja, merkelig nok. Den stod ganske spenn den der åra, altså. Ja, jeg kan ikke skjønne helt hvordan hun klarte å like den. Ja, det får så være. Og så, av en eller annen merkelig grunn, så er det en ny nakenscene. Og så, i det hun stikker av, eller jeg vet ikke om... Hun løper jo ned til båten i hvert fall. Hun løper ned til båten, og på den båten sitter Bjørn på båten. Nei, det gjør han ikke. Han er på land. Bjørn er på land. Nei, altså hun klarer vel å stikke av og komme seg ut på vannet. Ja. Så det blir en sånn der katt og mus-jakt nå. Riktig, riktig. Ja, for det, hun tar jo båten til Bjørn, er det ikke det? Ja, hun tar båten til Bjørn, Olivia som den heter. Ja. Fiskebåten. Det har ikke jeg fått med det. Hun sitter jo, Lene sitter jo foran dette Olivia-merket, foran på båten med den hagla. Ja. Når båten kommer, når da Einar kommer med båten sin opp på siden, og ja, bordrer da Olivia da. Ja, ja. For å gi båten et navn her. Ja, for da får du tak i den der hagla. Ja, og så havner, så ser vi at Bjørn sitter og tegner litt på stranda, et eller annet kleir. Ja, han er veldig opptatt av hva som skjer der. Det som stusset meg litt på denne båtjakten, det var jo at hun hadde jo god grei fart, og så var hun liksom på vei ut, og så stopper liksom båten opp. Ja, jeg tror det er en filmatisk ting for å få gjennomført det. Ja, ikke en stor greie, men jeg bare la merke til det. Jeg tror kanskje det er noe med skuespillernes action-scene-kvaliteter. Men i hvert fall, Einar får kava henne tilbake igjen. Ja, binder henne vel fast og legger henne over skulderen og sånt. Ja, og her la jeg liksom merke litt hans uttrykk. Noen ganger så kan man se ansiktet til Einar og liksom tenke at ja, men han er en hyggelig, autoritær kar, og andre ganger så ser jeg at han er nærmest en psykopat. Så han, ja. Så, jeg synes jo faktisk han var god på liksom å være begge deler. Ja da, fordi etter at han tar Lene og legger henne inn i hytta, liksom, så møter han jo Bjørn nede på
Nede på havna? Ja, for han er i gang med et eller annet. Reise eller noe sånt? Ja, han hadde i hvert fall noen planer. Og når Einar kommer ned da, så er jo han smilende glad. Og, ja, ja. Han er veldig sånn psykopatisk egentlig. Er det der hvor Bjørn oppdager at noen har brukt rifla? Fordi patronene ligger og flyter på gulvet på båten. Ja, det er vel etter at han har kjørt. Men er det ikke der hvor Einar foreslår, ja, la oss dra ut og fiske eller et eller annet? Jo, men det er vel sånn han gjør fordi han skal virke hyggelig. Det som jeg husker er i hvert fall at Bjørn reiser ut, ja. Og når da begynner han å se seg omkring, og da ser han patronen som ruller. Mm. Og denne patronen gjør at han tar den patronen, går inn i styrhytta, så ser han patronhylsene som ligger der, så putter han de i boksen, og så går han inn til der rifla skal være, eller hagla. Og den hagla ser han noen merker på veggen, og de antar jeg at ikke var der før. Ja. Men jeg må innrømme at akkurat her, altså, det er litt forvirrende. Det skjer mye, og det er liksom litt frem og tilbake. Så jeg har ikke helt stålkontroll på hva som skjer når, må jeg innrømme. Nei. Bjørn hadde noen planer, og så spør Einar, skal ikke vi dra ut på vannet, liksom? Og så foreslår Bjørn, men skal ikke Lene med? Ja, og så sier han at Lena er syk. Ja, ikke sant? Men det som er tingen er at når Bjørn er ute og seiler med denne hagla, mm. og ser på denne hagla, så skal Einar flytte Lene. Så når Bjørn ja. Kommer kjørende inn igjen mot havna, så ser han den med Lene over skulderen, og hans bråsnur putter Lene tilbake inn, hamrer igjen hamrer igjen det som ja, er av... Men hvor er det han skal flytte? Det vet vi jo ikke. Hvor Einar har tenkt å flytte Lene, tror jeg ikke blir sagt. Ja, stemmer det. Ja. Og så er det noe med at Einar, han har en sånn farisflaske. Ja, det er riktig det. Har noe giftig. Er det for at han skal ta livet av Bjørn, eller er det av Lene? Jeg tipper Lene. Ja. Jeg tror han skal forgifte vannet til Lene, som han skal bare gi til Lene når hun ja. Trenger drikke. Det som skjer er jo at Einar pakker ned. Men er det der hvor Einar sier at ja, men hun vil egentlig ta livet sitt eller noe sånt? Ikke helt enda, nei. Nei. Fordi først så må hun komme seg løs og snakke med Bjørn. Ja, da tar vi rett og slett et lite klipp fra filmen her. Så tar han og traterer han og smurter han ned i trappa på lysthuset. Han gjorde det! Er det sant dette her? Gå og se selv da! Jeg har forstått at det har vært noe galt med Einar, altså. Du, hør nå. Bare sitt her, du, nå. Så skal jeg gå og ta meg av Einar, ok? Bare slapp av. Lover du det? Jeg lover det. Dette var scenen fra filmen hvor Lene og Bjørn snakker sammen i hytta. Og det er akkurat før denne scenen hvor Lene har klart å snike seg til hytta til Bjørn. Ja, og det er på hytta til Bjørn, altså når hun snakker med hytta til Bjørn, at Einar har tatt den oransje kjøleboksen sin og åpner da den farisflaska som står midt i bildet. Ja, stemmer. Og så heller han opp i denne tingene mens Lene snakker med Bjørn. Ja. Og Lene sier jo til Bjørn da at Einar skal forsøke å ta livet av henne. Ja, og det her jeg liksom lurer på, tror Bjørn på Lene, eller sladrer han til Einar? For plutselig så dykker jo Einar opp. Sammen med Bjørn? Ja. Og er det bare tilfeldig at Einar dukker opp, eller har han sladret? Ja, og det er det jeg jo litt lurer på. Fordi
Fordi jeg hva tror... Hva er Bjørns mål? Ja, hva er liksom intensjonen hans? For senere så sier han jo også, han har alltid vært glad i Lene, eller interessert i Lene. Ja. Er han virkelig det da, hvis han sladrer og... Ja, men han tror kanskje at Lene er... Altså, hvis dette kommer an på hva Bjørn tror om Einar. Ja. For hvis Bjørn tror Einar er en flott fyr, så vil vel han tenke at hun har et eller annet angstanfall, eller noe sånt nå. Mm. Er paranoid, eller sånn som... Fordi det visste han jo at hun har vært før. Ja. Så det kan være en referanse til det, at han henter da rett og slett Einar. Ikke sant? Mm. Og så begynner du å snakke om, begynner du å si det, ja, men sjekk trappa på paviljongen. Ja, ikke sant? Og Einar liksom bare, ja, selvfølgelig skal vi sjekke den, ikke sant? Og så når du kommer bort dit, så tenker jeg, er det noe vits at vi sjekker den? Ja. Og Bjørn sjekker den. Men altså, rett før, før dette her, så er det jo da Lene oppdager at et postkortet som vi har vært snakket mye om, det ligger hos Bjørn. Ja. På bordet der, og så prøver hun å gjemme det. Ja, så ser Bjørn det. Hvorfor prøver hun å gjemme det? Det skjønner jeg ikke helt. For det her er et spørsmål, altså. Lene tror på det tidspunktet, når hun ser det der, at det er Bjørn som har tatt liv av Gaute. Men jeg tror ikke Bjørn har tatt liv av Gaute der. Nei, jeg tror ikke heller. Fordi jeg tror at Bjørn rett og slett har gjort som han sier, ikke lest posten hennes. Mm. Men her er liksom spørsmålet mitt. Hvorfor har ikke Bjørn fortalt om postkortet før? For de har jo møtt hverandre hver dag. Han pleide å ta med posten deres, sa han. Ja. Så det kan godt være at han liksom ikke så det som superviktig. Han har ikke lest det liksom. Det er ikke noe grunn til å vite. Ta det med sånn. Det har ikke nødvendigvis gått så mange dager. Han kan ha glemt det. Ja, kanskje det er fordi han er interessert i Lene. Og så ville han ikke at Gaute skulle dukke opp og møte Lene. Så du mener han har lest brevet? Eller kortet? Ja, kanskje. Og at han har sett at Gaute skulle komme, og hvis han la være å... Så kanskje han ikke dukker opp likevel? Ja, det er jo selvfølgelig en mulighet. Jeg tror likevel ikke det er forklaring på at han visste at Gaute skulle komme, og dermed tok han liv av Gaute. Nei, men jeg tror fortsatt ikke Bjørn har drept Gaute. Nei, fordi dette går jo veldig fort nå. Ja, og det er mye ting som ikke jeg føler blir godt forklart. Da. Sånn som for eksempel... at Lene, hun flyr ut til... Ut i trappa, ja. Ja, og så... For hun skjønner jo at han kommer til å se lik i trappa. Ja, og så står jo Einar der med gønneren og skal til å skyte Gaute. Nei, Bjørn, unnskyld, Bjørn. Ja, ja. Og så roper hun nei. Eller er det Bjørn som står med gønneren, jeg husker ikke. Neida, det er Bjørn blir skutt i armen. Ja. Han skyter Bjørn i armen, og så slåss Lene og Einar, og så tar Bjørn og banker til Einar med en planke i hodet. Ja, og så går det litt grann tid, det er Einar som forsøker å skyte Bjørn, og så går det litt grann tid, så er det litt sånn senere, og så rømmer de ut igjen på liksom skjæret, og så blir Bjørn skutt i ryggen av Einar. Så lager han sement som han putter... Men jeg kan jo på en måte prøve å komme med min teori om hva som egentlig har skjedd. Jeg tror ikke noen har gjort noen ting. Ja. Jeg tror bare at det er rene tilfeldigheter. Altså at Gaute, han dør fordi han har dårlig hjerte. Det sa de jo faktisk noe om i filmen. Også, 37. Ja. Som de nevnte. Og så hele poenget med filmen er jo at tilfeldighetene gjør at Einar mistenker Lene, at Gaute og han og Lene har hatt et forhold. Lene begynner å liksom se Einars mørke side, så det egentlig på en måte er tilfeldighet, eller ja, mer eller mindre tilfeldighet som bygger opp, og så
får fram liksom det verste i folk da, men egentlig så er det ikke noen som har gjort noen ting. Nei, altså de gjør jo noe underveis da, de tar jo livet av hverandre. Ja, ja, men det er ingen som har drept Gaute. Nei, jeg skjønner, fordi det er jo for så vidt en god løsning også på denne filmen, er jo at det virker som at de er personer som er så mistenkelige sånn av natur, at de bare blir at tilfeldigheter, den filmen skal vise hva tilfeldigheter kan føre til. Det er jo en mulighet at Bjørn rett og slett er uheldig at han havner i situasjonen. Ja, ikke sant? Fordi de snakket jo til og med om at det var han som hadde lånt den trespriten. Så at det ikke var Gaute som ble drept av den spriten. Jeg satt også og tenkte litt på at det kanskje egentlig, altså dette egentlig bare handler om forholdet mellom mennesker. Ja. Og at målet her er å fortelle hva som skjer hvis vi slutter å stole på hverandre, rett og slett. For det er jo helt åpenbart at hvis Einar kun bare hadde stolt, eller hvis Lena hadde stolt på Einar. Men det gjør hun jo. Nei, hvis hun virkelig hadde stolt på, så hadde hun ikke gjemt bort Gaute i utgangspunktet. Ja, men jeg tror Einar ville vært like sur. Det kan godt være, men da hadde de løst det der og da. Ja. Men Einar har jo åpenbart et problem han også, ikke sant? Så det er jo det som er tingene, at disse har jo problemer med mellommenneskelige forhold og sin egen plass, egentlig. Ja. Da har vi jo egentlig kommet til filmens slutt. Ja. Så du hele rulleteksten? Ja. Så du fikk med deg at Jon Skolmen drakk av Farrisen? Ja, at han var død, mens hun sier noe sånt som at... Ja, det er så hyggelig at du er med, eller et eller annet sånt. Hadde det ikke vært for dette, så hadde ingen trodd meg, eller noe sånt. Men det er åpenbart at når du kommer med en bøtte... Jeg antar at hun har bøtta med betong på beina. Kjørende med båt med en død politimann. Så hadde jeg vært politi da, så hadde jeg kanskje stilt noen spørsmål. Ja, hva har skjedd her? Ja. men jeg synes egentlig på en måte akkurat det at han dukker opp, altså han er jo morsom. Ja da. Og så skjer jo et eller annet at båten bare fyker rett inn på land og eksploderer, altså det er... Ja. Jeg synes det på en måte er bare en grei, bra, eller en god avslutning da, på, altså det er bare latterlig altså. Ja. Du, det er en annen sånn kinematografisk ting som jeg tenkte var litt sånn teit, de filmer solnedgangen eller har vi sakte film? Ja. Sakte film på 90-tallet var ingen god idé altså. Nei, det lagger og ser dårlig ut, det har ikke holdt tiden, mens selve bildet som jeg ser, nå ser jeg bildet av Jon Skolmen liggende død i båten rett foran meg her, og jeg må innrømme at det er et høykvalitetsbilde for så vidt, altså som virkelig, virkelig holder tiden da. Men da er vi jo kommet til slutt. Jeg fant en anmeldelse fra Natt og Dag i 93. Her står det: bizarr thrillerkomedie som er smart nok til å rendyrke en eneste idé. Drivende fortalt, fornøyelig makaber og unorsk lite selvhøytidlig. Karakter 3 av 6, altså hvor en er best. Ja. Det skrev de da. Ja, jeg har jo sett hva mange andre har ment. Verdensgang, altså VG, Terningkast 5, Filmfront, Terningkast 5, Fremtiden 5, og så videre. Så Dagblad, Aftenposten, Dagsavisen, Bergens Tidende, Drammens Tidende, Tromsø 4. Men Hamar Arbeiderblad er litt hardere på terningen med Terningkast 2 da. Ja. Og så har jo da IMDb, hvor folk flest har stemt fram, og der er vel 6,1 tror jeg av 10. Det er jo en ganske dugelig karakter det, altså. Det er en dugelig karakter for en norsk film, som gjerne da ofte blir... nordmenn stemmer jo gjerne de litt ned, og utledninger er ikke spesielt glad i det de gjelder. Så. Nei, de skal gjerne ha ting dubba og tekster og sånt. Så. Ja, ikke sant? Det er det jeg mener, ja. Da har jeg kommet til neste bolk, som da heter Typisk norsk, hvor vi
ja, prøve å trekke fram hva er det som er typisk norsk med denne filmen. Har du kommet fram til noe interessant der? Det er et par ting som på en måte slo meg. Det er Jon Skolmen som politimann til slutt der. Han er den veldig jovial politimannen som liksom holder til i en kystkommune og som bare er hyggelig og liksom skal hjelpe og drive, drar sånne dumme vitser og sånn. Ja. Det er litt typisk norsk. Litt sånn fra Kardemommeby. Altså... Ja, litt, egentlig. Og det andre er også en sånn, litt sånn dugnadsfølelsen, hjelpefølelsen. Ikke sant? Norge er jo gjerne dugnadsland og overfor noen annet land. At liksom denne Bjørn han er veldig hjelpsom med at han skal hjelpe til med å ta og kaste en svær dyr jernkomfyr på havet. Ja, så. Og så skal, skal han bare være i veien. Ja, ikke sant? Jeg anser dette som veldig norske ting å gjøre. Ellers så er det liksom veldig norskt i scenesatt, rett og slett. Det er jo filmet på i Sandefjord. Ja vel, ja. Men vet du hva? Det var morsomt at du sa det der med dugnad, for det var akkurat det samme jeg trakk fram. Altså det her... med jernkomfyren, altså det at Einar sier, ja, vi må rydde opp på øya her, og det er så mye dritt som ligger, og vi skal liksom rydde og stå litt sånn sammen for fellesskap, og få det fint og rent her. Det er liksom typisk norsk, tenkte jeg da. Men da er vi jo faktisk kommet til veis ende, og har du en karakter? Ja, jeg er litt... på litt dette folkesnittet, ja, altså, egentlig. Ja, for det er for 1 til 10, ikke sant? Ja, jeg tenker 1 til 10 her. Og 10 er det beste. Ja, det er klart. 10 er det beste her. Og for meg, så hvis noe skal være 10 av 10, altså, jeg kommer ikke på noe som skal liksom være perfekt, men vi har jo noen da som kanskje kunne gjort det opp igjen av historien. Ja. Men veldig, veldig få, og da ofte gjerne fordi de har historisk har vært viktige for fremtiden, egentlig først og fremst. Mens fordi at vi gir jo karakterer nå i ettertid, og da tenker jeg at vi kan ta med en slik type påvirkningskraft, for eksempel i en sånn vurdering. Men det jeg tenker om denne filmen er at den er kjempespennende. Hvis du ser den første gang, spennende. Det er bra skuespill, spesielt av Einar, synes jeg. Derimot så er jeg mer tvilende til Lene, som jeg har snakket om tidligere. Ja. Som jeg føler liksom, det burde regissøren egentlig gjort noe med, tenker jeg. Ja, hva tenker du på at hun ikke er... Jeg tenker at det burde ha tenkt over litt mer, denne personen som har laget filmen, at å prøve å få henne til å virke ikke så brå. Ja, du tenker mer på karakteren, ikke så mye skuespillet. Ja, riktig, karakteren egentlig, ja. Så hun spiller jo for så vidt bare karakteren, og det gjør hun for så vidt også greit. Så synes jeg det er litt mye nærbilder i denne filmen, og jeg tenker at hvor mye trenger vi å se innholdet i nesa til Lene Bergum egentlig? Ja. Det er jeg litt usikker på. Så den er spennende, kjempegøy, har du ikke sett den, se den, men det er langt ifra Norges beste film, synes jeg i hvert fall, og jeg ender på en, la oss gå for en 6 av 10. 6 av 10, ja. Ja, min sånn siste tanker om filmen er jo at jeg synes den er en veldig fornøyelig film å se. Altså, den har sine mangler, og den har sin sjarm, absolutt. Jeg likte på en måte det at den på en måte den virker veldig sånn ærlig og naturlig på en måte i hvordan den er filmet da. Jeg synes jo Lene som skuespiller gjør denne rollen veldig bra. Karakteren er både levende og forfriskende, men jeg er altså enig at noen justeringer eller det kunne vært gjort annerledes for å heve karakteren og historien. Jeg anbefaler den å se den, altså. Jeg synes den svakeste karakteren her, som jeg forstår meg minst på, er Bjørn. Den synes jeg kunne jobbet litt mer med. Og så synes jeg kanskje litt mer sånn der farse-elementet kunne kanskje vært med i filmen, sånn, for å gjøre den litt morsommere og litt mørkere, litt mer på spissen, da. Kan jeg bare nevne en ting veldig, veldig fort? Det er en
norsk filmhistoriebok som heter Bedre enn sitt rykte, og den nevner denne filmen en gang. Oi. Og når den filmen blir nevnt, så er den nevnt som at den er en av filmene som på en måte markerer slutten på komediefilmene som var ganske dårlige på 80-tallet. Og 70-tallet og tilsvarende, som på en måte er litt mer seriøsitet da, i denne filmen, og, dermed, og på den måten kanskje mangelen på da, komedieelementer, hvis vi ser bort fra denne båten som eksploderer på slutten og sånne åpenbare ting som at man tråkker på den lemmen og opp i denne båten når de skal kaste denne saken ut i havet, så er dette en mer seriøs type film enn det som har vært tidligere. Jeg mente da denne boka, som jeg ikke kan huske hva men, hvem som har skrevet. Ja, men mener den da med at dette her er som markerer slutten på en viss type film, og så blir... Nei, dette er starten. Dette er en av filmene... Den mener at 90-tallet er starten på en ny type film da, hvor egentlig tv-serien tar over humoren. Åja. Ja. Så at du har mot i brøst og sånne type ting som tar over humoren, da, mens filmen på en måte enten må rendyrke seg mer i humor, noe man egentlig ikke gjorde i Norge, men man gikk derimot mer på seriøsitet. Ja, så det ble mindre og mindre komedier. Ja, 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 men det kan jeg faktisk si meg litt enig i. Men karakter, jeg gir en 7, ja, altså. Ja, det lå jo tippet der, selvfølgelig. Ja, fordi jeg synes den har mye charme, og jeg synes den har, jeg kaller det en svak 7, men jeg synes det er en 7, altså. Er du nå spent på hva som blir neste film? Jeg er kjempespent. Hva har du kommet frem til? Vi skal 13 år frem i tid. Oi, da er vi på... 2006? Yes, korrekt. Ja. Og da ble det laget en norsk animasjonsfilm av Kristoffer Nilsen, broren til Jukke. Og dette er da filmen Slipp Jimmy fri. Ja. Yes, om denne narkotiserte elefanten. Ja, det blir spennende. Det er en veldig, veldig artig sak. En svart komedie, så ja. Da er vi litt inn i komedien igjen, men litt... tyngre saker. Ja, vi holder oss liksom i sjangeren. Ja, på mange måter. Har du sett den før? Denne filmen har jeg sett noen ganger før. Ja, jeg har aldri sett den, så det blir kjempespennende. Yes. Så da gleder vi oss til neste gang. Og så håper vi at dere lytter oss og blir med videre. Ha det bra! Tenke følgende tanke, at det er en flaske med tresprit og ingen spritflaske. Ok. Og jeg tror at det er en flaske med tresprit som en eller annen, Bjørn eller Einar eller Lene for den slags skyld, har, men jeg tror ikke det er Lene fordi at hun er gæren, har flyttet inn i hytta fra Boden og så tilbake til Boden i den pausen. Nei, jeg tror... Dropp det jeg sa nå.